1. januar neste år så ser nye Øygarden kommune dagens lys. Og i den forbindelse så har kanskje du stilt deg noen spørsmål. Hva har det å bety for deg i din skolehverdag eller i fritida di i forhold til aktiviteter som du kan gjøre i lag med vennene dine? Eller du har tenkt, hva kan det bety for framtida mi? Og kanskje viktigst av alt, så har du kanskje spurt deg om det er noe du kan gjøre for å påvirke hvordan det er å leve og bo i den nye kommunen. Og jeg vil at du skal være med og påvirke, og jeg har lyst til å høre hva du har å si, og derfor så spør jeg, hva skal til når du er ferdig en gang med skolegang? Hva skal til for at du har lyst til å bosette deg og leve og arbeide i den nye kommunen? Som elev i barneskolen eller ungdomsskolen, så utgjør du en del av framtiden. Gjennom prosjektet Lev i nye Øygarden kommune, så inviterer vi til at du kan være med og utforme framtiden. Gjennom oppgave og ulike innspill som det måtte ha, både om hvordan det er i dag og hvordan det ser for dere at det blir i framtiden, så håper vi å hente inn en del innspill som vil bli nyttige i nye Øygarden kommune. Vi ønsker at det skal være en del av denne prosessen. I dette prosjektet Elev i nye Øygarden kommune, så vil vi henvende oss til dere som elever i kommunene her hos oss. Vi ønsker at dere skal aktivisere dere og skape en begeistring for den nye kommunen. Vi ønsker at dere skal lage konkurranser, at dere skal finne på ting som kan skape engasjement rundt den nye kommunen. Vi kan lage sånne vennskapsklasser, sånn at den klassen som du går i kan ha en vennskapsklasse med for eksempel en klasse i Sund, eller en klasse i Øygarden, eller en klasse i Fjell, men i hvert fall i forskjellige kommuner. Eller ha konkurranser, lage til filmer kanskje, eller kan lage en dans som gjør at dere blir kjent på tvers av dagens kommunegrenser, men også med hverandre. Det kan dere finne på selv, men vi ønsker at dere skal aktivisere dere, men også med hverandre. Sånn klarer vi også å skape samhold for den nye kommunen, og det er det vi ønsker. Så kom med nye og gode ideer, send inn til dette prosjektet som heter Elev i nye Øygarden kommune, og så skal vi lage noe flott ut av det.